Vi er stolt som klubb at en spiller av hans kaliber med hans ressurser både på og utenfor banen har valgt å krysse polarsirkelen og komme opp til oss her. Så med det så kan dere bare fyre løs. Omar, velkommen til Bodø. Hvordan er det å stå her i gult? Takk. Nei, det kjennes godt. Det kjennes veldig godt å endelig ha fått blitt ferdig med alt, og at endelig at alt er på plass da. Så ja, jeg gleder meg veldig. Kan du si litt om den prosessen som har vært? Når var egentlig Bodø din til et alternativ? Nei, jeg har hatt god tid til å tenke. Det har vært dialogen en god stund nå, og ja, for min del så har jeg hatt god tid til å tenke hva som blir best for meg og min familie, og jeg steg i videre karrieren. Ja, og så har Bodø Glimt vist en stor interesse og at vi ville virkelig få dette gjort, og men det vil jeg takke av Bodø og ja, Håvard og Kjetil alle sammen for at det er mulig. Så ja, jeg er veldig, veldig glad og gleder meg til å starte. Kan du si noe om når prosessen startet, når på en måte navnet Bodø Glimt kom opp? Akkurat nå, egentlig, men det er noen måneder siden jeg først hørte at det er litt interesse og sånt. Som sagt så har jeg brukt god tid den gangen. Jeg har sett på alt av muligheter jeg har hatt foran meg, og liksom tenkt godt og nøye hva jeg føler blir best for meg og familien. Så ja, det har vært noen måneder, to måneder jeg tror, hvis jeg ikke tar helt feil, hvor jeg har blitt tenkt. Det virker jo, altså vi spekulerer jo veldig mye i media, men den her så vi ikke kom. Har det vært litt vanskelig å holde hemmelig, eller hva kan du si rundt det? Nei, det har ikke vært vanskelig å holde hemmelig for min del. Liksom, jeg har jo bare fokusert på hva som har vært foran meg, og hva jeg har tenkt blir best for meg. Men det at ting ikke har kommet ut, har kanskje gjort det lettere for folk å jobbe og fokusere på det som må til, da. Så ja, for min del så er jeg bare takknemlig og glad for at ting er på plassen. Håvard Zakariassen, det står en stor fotballstjerne som vil bety veldig mye forsterkning av Bodø Glimt. Kan du si litt om prosessen og hvor tidlig var det klart at Omar var en som kunne bli Bodø Glimt-spiller? Nei, vi har vel egentlig kanskje sånn i den spede begynnelsen, kanskje i september, at man på et eller annet vis visste at han var tilgjengelig og på utkikk. Og så, jeg vil si kanskje den siste måneden, at man har intensivert arbeidet som egentlig kulminerte i en enighet for injustisia. Jeg vet jo at Bodø Glimt ikke vil snakke så veldig mye om hverken penger eller noe som helst, men vi må jo bare spørre, har dette her vært litt dyrt for Bodø Glimt? Jeg tror at det er fornuftig for Bodø Glimt. Og så er det klart at det å løfte produktet opp dit vi ønsker å løfte produktet, medfører jo at man også på generelt grunnlag også øker lønninger. Det tror jeg er en naturlig konsekvens av det å være lag med ambisjoner. Blir Omar den dyreste spilleren til Bodø Glimt? Nei, hva som står i kontrakten, det har vi ingen kommentar. Hvordan blir nå prosessen fremover? Og man kan si litt om det. Det er jo snart juleferie, men hvor raskt er du i gang, og hvordan er formen? Jeg føler meg veldig bra. Ja, jeg har trent, og ting kjennes veldig bra. Nå er jo gutta på ferie, og de starter opp igjen tidlig i januar. Så ja, prosessen er at jeg drar til Oslo og er der, samtidig vi skal møtes her. Hva med familie? Blir de med på flyttelasset nord om polarsirkelen? I første omgang, nei. Ja, nå er det ikke hjem til Oslo, men det er hjem til Norge, så det er jeg veldig glad for. Jeg har vært etter 15 år i utlandet.
Så det blir jeg som flytter opp bort. Kjetil Knutsen, hva har han hatt og sagt for denne prosessen? Kan du si noe om samtalen mellom Omar og herr Knutsen? Nei, det har vært veldig fine samtaler. Han også en stor grunn til at dette er mulig, og liksom jeg gleder meg til å bli enda bedre kjent med han og jobbe med han. Og lære veldig mye og ta til meg veldig mye. Så da, jeg kan bare si at det er veldig, veldig mye han tenker og sier som virker veldig riktig og veien å gå for å utvikle seg videre. Så ja, det har vært noen veldig fine og positive samtaler. Så du kommer til Bodø/Glimt for å utvikle deg videre? Man kan aldri stoppe å utvikle, så ja. Jeg føler at jeg har veldig mye å gi til Bodø, samtidig som jeg kan ta til meg og få veldig mye, absolutt. Kan du si noe om, du har vært 15 år i utlandet, og da du dro ut, så var ikke akkurat Bodø/Glimt en av Norges beste klubber. Hva er det med Bodø/Glimt som trigger deg aller mest, som gjør at du faktisk tar turen og blir helgul? Nei, når jeg først var åpen for å komme tilbake til Norge, så var det slik at da ville jeg jo signere for det beste laget jeg mener i Norge. Og akkurat nå, så mener jeg Bodø/Glimt er den klubben. Og det har de vist de siste sesongene, og måten de har først og fremst spilt fotball på og prestert. Og ja, det synes veldig godt både her hjemme og når de har spilt ute i Europa. Så ja, så må jeg si det også at alle de spillerne som har kommet fra Bodø og vært på landslagssamling, så har jeg sett deres intensitet, nivå, hvor høyt det er. Så det sier jo litt om treningskulturen her. Har du pratet noen med de spillerne her underveis i den prosessen du har vært i? Ja, jeg snakket litt, og spesielt med Patrick Bøk, og ja, så jeg har fått svar på det jeg lurer på og tenker på, og ja. Kan du si noe om egen form nå? Det er en stund siden du har spilt kamper og vært i den type ting. Hvordan har du jobbet for å stå best mulig rustet til det som starter 3. januar? Kroppen føles veldig bra. Nå, ja, jeg hadde jo sist kamp, og ja, kjørte en full oppkjøring med Galatasaray før jeg kom til Norge, så ja, jeg er ikke redd for det. Nå har vi jo en god preseason som kommer foran oss der, og jeg er sikker på at jeg kommer til å finne og ja, pusse på det jeg trenger i den preseason der før det gjelder. Hvilken nummer får du? Vet du det? Jeg vet ikke om det er fattig, men nå har jeg i hvert fall... Ja, hvis det blir det, så er det... Ja, ok. Det var ledig, ja. Viktig. Detalj som vi må ha med. Hva tid kommer neste signering, Håvard? Sånn spådom. Når du står her og er i godt humør. Vi får se. Du ser det skjer plutselig. Ja. Det er ikke den siste. Nei, da, vi jobber hele tiden med å styrke produktet vårt. Så vi er i en evig prosess. Og dere har lagt lista høyt? Ja, vi har det. Vi ønsker et ordentlig bra produkt. Bra. Gått til to første om året.